Og vinneren er Annie! Prisen for årets nykommer går til Annie, for hennes debutalbum som laget sammen med finske Timo Kaukalampi. Annie, som egentlig heter Anne Lilja Bergestrand og kommer fra Bergen, får Spellemannsprisen i kategorien årets nykommer for albumet Animal, som blant annet inneholder materiale fra Røyksopp og hitlåten Chewing Gum, som er produsert av Richard X. Spellemannsprisen, dette jo helt utrolig. Fantastisk! Jeg må få takke Timo, Torbjørn og Svein, Richard X, 679, James Hopkins, Katrine og Julia fra B-pop, Jørgen Treen, Yngve Setre, Mikael Telle, Tessa og alle vennene mine som har støttet meg, gutter med Warner, og alle som har kjøpt platen min, og så klart mamma. Tusen takk!